Nå er det vår tur til å kjøre! Ok? Ja. Er du klar? Ja. Kjempeklar? Ja. Ja. Skal se om vi klarer det, da. For det er masse is her. Ja. Ikke sant? Ja. Ok? Ja. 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 To. Bli på. Tre. Jo! Ja! Masse is! Masse is! Hvorfor datt du? For det ikke blir... Du, jeg tror vi avslutter nå. For ellers blir vi kjempevåte. Det vil vi ikke. Men jeg vil alene til nå. Husker vi en gang alene til? Ja. Oi, sånn. Nei, nå, du må holde deg. Ja. Og deg, ok? Ja. Ikke skli, ikke skli. Nei. Hold, ok? Ja. Skal vi se. Skal jeg gå ned? Skal jeg gå ned? Jeg tror du kan kjøre nå. Kom igjen! Woo! Du er så fort! Woo! Du kjørte nesten ut, du! Er du klar over at du er så ganske langt der nede nå? Du kan stoppe nå, altså! Stopp nå! Var det morsomt? Ja, en til alene. Vil du kjøre en gang til alene? Oi, men hva er det? Det er sånn der. Vil du ha det? Neida. Vær så snill. Hva, vil du ha det? Ja. Som lykkebringer? Nei. Jo. Ja. Ok, men da må du ta av sleden først, ok? Ja. Er du slapp? Nei. Nei? Er du sliten? Enda ekkert for deg. Det er ganske mye igjen. Han er naturpiger. Vi var en par i år. Men han var en hvite lammer ved. Han var en hvite sjef. Han min. Ha det! Presse her. Det er bare å ta den av, ikke sant? Sånn! Du har den der. Skal se, skal vi ordne først på det, så slår vi på kamera igjen. Ok? Ja. Sånn som dere har sett da, har vi ordnet på det. Ok? Ja. Er du fornøyd? Var det en fin dag? Ja. Ja. Er det i hverdag? Dumme, egentlig. Var det dumt? Nei, dumme. Sommer? Ja. Det er jo ikke sommer nå, da. Nei, snart. Snart? Ja, det er lenge til, da. Ok? Ja. Ja. Skal vi si ha det, da? Ha det, bashing, kalli, balling. Du, ikke si balling, det er bashing. Ok, da. Si ha det. Ha det.